Noe jeg ikke alltid skal gjøre ferdig presentasjonen om kvadratet. For den skal jo inneholde to lysbilder til, men jeg kan prøve å vise dem her. Her er jeg fra et par prøvekjøringer. Jeg satte farta fremover til 30% og lot bilen kjøre i 4 sekunder per side. Men detaljene om hvordan jeg fiksa svingen, det får dere ikke vite. Dere får prøve å finne frem til det selv. Lykke til og happy coding. Start videoen ved å klikke på kontrollerne eller på selve videoen. Så i videoen her så finner du to prøvekjøringer, og hvis du får det til så bra som her at du kommer like nært krysset som her, så er det godkjent. Så la oss se. Prøv å få noe sånt til. Og så til utfordring. Her er utfordring. Stjernekjøring. Få roboten til å kjøre i stjerneform, sånn at det mønsteret roboten lager når den kjører, blir en stjerne. For eksempel en femkantet stjerne, sånn som her. Eller en syvkantet stjerne, sånn som her. Dere må kanskje gjøre lengden roboten kjører hver gang litt lengre, og dere må bruke lengre tid på svinginga for å få en spissere vinkel. Men hvordan dere får det til, får være opp til dere. Lykke til med denne utfordringen.